moro å være I gang igjen, Are? Det veldig gøy, veldig, veldig gøy. Hva vil du si om årets kandidater? Det sjelden vi har så rolige kandidater som det vi har nå. Altså, de har ikke vært stresset I det hele tatt, og det overrasker meg. Altså, denne uka her det en spennende uke for noen og enhver, så jeg tenker det at man så rolig som disse fem det imponerende faktisk. Du overbevist om at alle vil bestå prøven? Det tør jeg ikke å si enda, men ja, jeg vil tro det. Altså, resultatene så langt ser veldig bra ut. Hva liksom det helt avgjørende for at man skal gå til topps her? Nei, altså, da snakker vi om NM, og ja. Da det jo på en måte de målelinjene som satt på tegningen, og som også han markerte opp I forhold til prøvestasjonen. Og da det jo... Den som nærmest, både I forhold til millimeter og vater, ofte vinneren. Kan vi slå fast at de kandidatene som her allerede har vunnet? Ja, det vil jeg si. Altså, bare det å... Nå har det vært litt spesielt I år at vi ikke har fått lov til å gjennomføre uttakskonkurranser. På lik linje som vi har gjort tidligere. Så det de kandidatene som her håndplukket fra de forskjellige opplæringskontorene, og ja, spesielt gode. Så da tenker jeg at vi har fem solide kandidater med oss. Det en krevende oppgave, Markus? Ja, det jo begge deler egentlig. Sanitærbiten godt kjent med, så det går greit, men varmedelen litt mer krevende, synes jeg. Det en omfattende jobb du har foran deg nå fram til fredag ettermiddag lørdag? Ja, vi gir oss lørdag klokka 12, men jeg håper å bli ferdig på fredags eftermiddag. Så jeg håper det skal gå, så jeg I god rute nå, synes jeg. Lykke til. Takk skal du ha.